Velkommen hit til Dovrefjell. Tusen takk. Fantastisk vær for en fjelltur, eller hva? Ja, herlig. Er det noen av dere som har vært her før? Ja. Vibeke, bra. Er det noen av dere som har sett moskus før? Da? Bra, Vibeke. Jeg har merket meg at dere ikke er så veldig glad i å velge hverken duellanter eller lag. For det er jo ikke så gøy å stå igjen til sist når lagene blir valgt. I dag skal dere for aller første gang operere som en samlet gruppe. Yes! Koselig! Og gjennomfører dere etappen i henhold til beskrivelsen, så får dere alle sammen nyte premien, som er en kraftig oppgradert camp. Det jeg kan røpe om første del av etappen, det er at den skal foregå på hesteryggen. Rett her oppe så står det 10 hester, 1 til hver. Utstyret dere trenger og etappebeskrivelse, det ligger rett der borte. Så da er det bare for meg å ønske dere en fantastisk tur, og lykke til. Oi, se her ja. Ok, ta og les oppgaven. Skal dere ha den på norsk, eller? Bare opp på pakkesekken. Nå må vi komme av seg flekken. Herregud, den kommer til å komme mange varianter på, altså. Det er veldig viktig å ha god kontakt med hesten sin. Og så ha på en måte litt sånn åndelig kontakt, tror jeg er viktig. Så jeg tror vi har allerede skapt et bånd. Hæ? Gutten? Hæ? Ja, da har vi undersøkt Fung litt mer etter det som skjedde. Det går bra med henne. Hun har sannsynligvis slått hodet sitt litt og har symptom på en hjernerystelse. Hun er ikke i stand, hun har også slått venstre skulder. Så hun er ikke i stand til å fortsette turen akkurat nå. Så hun ligger nå inne og får varmen. Hun trenger hvile og ro. Hun blir hentet av en ambulanse som kjører henne til legevakt, og så blir hun der i natt under medisinsk tilsyn. Så vi fortsetter som før. Hun hilser til alle og ønsker dere god tur. Hvor høyt er vi egentlig? Vi trenger ikke gå ved siden av hverandre, da. Jeg har hørt den startet på 1600, og nå er vi på 1614. 1614. 14 meter siden. 14 meter siden. Slo den inn. Det er sånn at når du kommer opp i høyden, så får du et lysere stemme. Så oppi her så vil du merke at stemmen blir jækla lys. Er det noen som har lyst på en biff når du kommer opp? Biff? En biff? Nei, takk. Chili con carne. Con carne? Den var ny, den har jeg lyst til å smake. Det blir jævla mye helse på turen her. Men vi spiser og spiser. Og det som er viktig å tenke på når man har hørt til fjells, det er å få seg riktig type næring. Altså ikke bare tomme kalorier som bare forsvinner rett ut. Det må være mat som sitter. Og det er faen meg viktig! Ok, så da tar vi bare og rydder unna det som er av stein, så får vi teltet godt på et mjukt stelle. Rydd unna det som er av stein. Ja, da bare, Didrik, du er kjapp. Jeg er kjapp på det. Det er bare å sparke unna litt stein her. Faen, det er ikke lenge vi skal sove i det jævla teltet der. Jeg sender alle gode tanker til Fung, og så håper jeg at hun kommer seg på. Hun blir tatt godt vare på, det vet vi. Hun er en feite, vet du. Hun er tilbake før du vet det. Ja, hun kommer tilbake. Pasta Provence. Chili con Er det noen som har prøvd den her? Ja. Greit, bra. Jeg må si jeg har fått kvota mi, altså. Nå begynner vi proff. Tar det på slump. Øyemål. Da er det middag og natta. Og så skal Ole Edvard pakke. Han skal pakke et par timer før vi andre sover. Han pakker så gærlig, han skjønner du. Sjalabais. Hallo? På tur igjen. Jeg skjønte ikke en dritt. Jeg lå liksom. Jeg følte at jeg var våken. Natta har vært grei, egentlig. Det er begrenset hvor godt det går an å ligge når du ligger på det underlaget her. Men stort sett så har jeg sovet sånn passe bra. Og så
er det veldig deilig å våkne opp til dette her, da. Det er blir nesten litt rørt. Toppen. Snøhetta. Hvis vi bare følger stien, så kommer vi til Stortoppen. Ja, men nå er det jækla greit, da. Det er den prøvefaktoren. Det er bare å finne ut hvor høyt det er imellom. Måling av primærfaktor, ja. Den er litt sånn Tror jeg mister bortimot 20% av vannet i kroppen gjennom nesa. Jeg er på 30, tror jeg. Har du ikke sett hvordan de langrennsgutta slimer da? Det er bra, altså. Nå er jeg snart på en fjelltopp, og jeg tør liksom ikke til å våkne ordentlig for morgenen enda. Folkens, har vi rundet 2000 meter? Yay! Er det bare på toppen, folkens? Bare unggutten, du. Bare ungfolen, vet du. Her ser jeg at det er noen som har sklidd. Ja. Da skal vi ta på oss seler. Skal vi det? Yes. Da er det bare å spenne på seg selen. Så får vi til så høy er du ikke, Bredesen. Akkurat nå så er jeg så høy. Men nå skal vi bare spenne på selen, og så får vi hjelp der nede. Og hvis du går den veien her da, så går du jo forbi midttoppen, og så videre, hvis det går an å gå videre. Så jeg tenker på, det var jo fra den toppen du startet, laveste punktet som gikk ned til for å komme opp til neste topp. Du skal måle primærverdien av den toppen du står på nå. Sistemann er homo. Sistemann er homo! Sistemann er homo! Mens de siste 4 fortsatt er på vei ned fra fjellet, har de andre kommet frem til leiren og begynt å pakke ned teltene. Der kommer den. Oi, oi. Alle ser like hele ut. Vi er akkurat ferdig med å pakke, det er strålende timing. Vi må bare ha litt næring, og så Ja, selvfølgelig. Bra jobba. Hvordan helt det? Hvordan gikk det, Gustav? Turen var helt suveren. Ja. Det var skikkelig opptur, og så skikkelig nedtur nå. Ja. Og nedturen. Vi fant ut at det var 48. Ja, det er det nederste punktet. Dere skal i tillegg beregne primærfaktoren for midttoppen. Ja, den er grei. Primærfaktor er et mål hvor mye en fjelltopp hever seg i forhold til terrenget omkring. Vi skal måle på midttoppen, så går vi fra stortoppen, og da først må vi gå ned for å kunne gå opp til høydepunktet. Og da har vi nå målt på begge sider, og vi fant ut at det var den minste verdien var den som vi målte først. Og da fant vi ut at den primærgreia var 40 meter. Ikke sant? Herlig! Oi, oi, oi. Velkommen i mål, alle sammen. Dere ser slitne ut. Vi er slitne. Når jeg ser på klokka, så ser jeg at dere er jo litt over tida. Men dere har vært veldig flinke på turen. Og det er jo siste kvelden dere er samlet som en gruppe. Så derfor skal dere få den campen som er kraftig oppgradert. Så får dere hvile ut, for i morgen er det en ny konkurranse. Og en av dere må dessverre reise hjem i morgen. Så da ses vi igjen. Det var deilig. Det var sånn heiarop da, det synes jeg. Ja, vi må ha sånn Hånda! Herregud! I dagens etappe har deltakerne besteget Snøhetta på Dovrefjell. Nå har de blitt fraktet til Oppdal, og premien som er en kraftig oppgradert camp.
Men vi mangler jo en her i dag, da. Folkens, vi mangler jo en i dag. Men det som jeg synes er... Tror du jeg kommer, eller? Jeg tror hun kommer. Det er veldig lovende at det er 10 tallerkener på bordet. Så jeg har telt det først jeg gjør det. Så deilig og rød biff. Skål da, folkens! Skål da. Stig. Hallo! Der kommer du! En hel Norges klem. Og vi har gitar, vi har vin, vi har bål. God morgen. Hvordan er det med beina deres i dag? Slitne. Litt støle? Jeg regner med at dere er klare for konkurranse allikevel? Ja. I denne konkurransen så skal det ikke deles ut noe frikort. Det er bare om å gjøre å ikke komme sist. For taperen skal nemlig etterpå ut i en ny konkurranse mot Trine, Anita og Gustav. Og der skal det avgjøres hvem som må reise hjem. Espen, frikortet ditt fra Geiranger, det gjelder fortsatt, så derfor slipper du å delta. Denne konkurransen er ikke veldig fysisk krevende, men litt smidighet og god balanse, det kan komme godt med. I denne konkurransen skal deltakerne frakte med seg en bjelke fra start til mål. Først må de tre bjelken gjennom alle rørene. Deretter skal de gjennom en balansebane, og på innsiden av de hvite markeringene har de ikke lov til å sette foten i bakken. De vil derfor bli nødt til å benytte bjelken til å komme over noen av hindrene. De siste firkantede hindrene må de gjennom med bjelken og hele kroppen før de kan ringe bjella og stoppe tiden. Jeg vet ikke om jeg kommer meg litt fortere enn de andre. De andre er slitne i kroppen. Jeg er jo selvfølgelig sliten jeg også, men jeg føler at jeg i hvert fall har litt boost og er klar for å gjennomføre. Er du klar, Stig Inge? Ja. Er du klar, Didrik? Jeg er klar. Klar, ferdig, gå!